Så han går fram og tar lokket opp, og trollet strekker ut. Rammer på kongen! Nå skal Emma dø. Kom av gutta, nå skal Emma dø. Og de går rundt Emma. Og han tar ut Emmas hals og tvinger henne i kne, så de lukker lemme til. Men da, uten at han merker det, kommer Amor over skjen. Spenner seg ut over skjen. Så mangt på gater gjør det, men det er kveld. Det høres et pling, og så er Rolf er ikke med seg selv. Og han som var så slem, men se, nå gir han Emma klem. Og visker i øret hennes, kan jeg følge deg hjem? Men det er ikke Emmas troll i eske som har fått det til. Det er ikke Ukebladets råd som har gjort for halvfølgen snill. For Ukebladskriftene er bare tomme ord. Det eneste virkningsfulle er en pil fra nord.